Und wieder so jammern, aber das ist einfach vorher. Ich sag dann noch. Sind die Beine? Nei, det er kult det. Jeg har hørt det. Vi ser her. Jeg ser. Der er min type kveld, tror jeg. Se hvordan den er. Se hvordan terrenget er sånn. Det lugger, ass. Du sier meg så ingenting. Hva da? Hæ? Det den samme hengen på, da. Chill. Hva er det? Ja, det var clean. Filmer du det hele, eller fikk du med den der... Jeg tar den nå. Åh, det er nærme! Det er nærme med hodet! Vi se. Se nå. Hva er det skinn her? Åh, det er... Haha!